Hvordan var det her egentlig? Nei, det var egentlig jævla moro. Altså, det var jo knallhardt. Det var dritmoro, så var det gjørmet og sølet, og jeg kunne ikke... Jeg vet ikke hva det heter, men det var et eller annet parti der hvor det var litt sånn stie-gjørme-greier. Så kunne jeg ikke liksom fri meg fra, så faen. Det er dette vi er her for, ass. Nå får litt gjørme på dette, liksom. Det var moro. Ja, hva synes du om før i dag? Nei, altså, jeg liker jo sol bedre enn regn. Jeg gjør det, men hvis det først skal være regn, så da må det være skikkelig, tenker jeg. Så det var, ja, det var deilig, ass. Hva er det du har smørt med i dag? Gjørme. Gjørme og godt humør. Mye av begge deler. Så det var ikke baklatt? Nei, men jeg gikk bakover allikevel, eller så. Nei, det var helt... Det var dritfett, ass. Å, herregud. I fjor sa du i et intervju at taktikken din var å rekke lunsjen. Hva er taktikken i år? Ja, det er samme det. Altså, uten mat og drikke, det der er sånt... Det er et tips som aldri går av på moten. Det kan du notere ned som et sånt røvetrips. Vi så på Instagram at du vurderte både svømmebriller, drikkemaske. Hvorfor endte du opp med de ordentlige briller? Nei, det kan du si at det er å pingle, ass. Jeg er ærlig på det. Jeg tar selvkritikk på det. Datteren min sa at du kan ikke skikkelig dykkemaske, pappa. Eller dykkebriller, det får du ikke lov til. Så da ble det disse, men det er ganske... Bra størrelse på disse også, da. Ja. Du er med på både renn, sykkel og ritt. Hva er grunnen til entusiasmen over Birkendal-arrangementet? Dette er jo idrettsglede, da. Og så er det folkehelse, så er det jævla moro. Jeg er på det at jeg har ikke noen ambisjoner på noe av det, annet enn at jeg synes det er fryktelig moro å ha noe å drive med. Så er det bakgården, og så... Ja. Det er... Jeg håper at Birken aldri slutter å være folkefest, altså. Det er, ja, om det er godt vær eller dårlig vær, det spiller ingen rolle. Jeg er med, helt til jeg er dev. Men det kommer nok til å bli dårligere og dårligere for hvert år. Gratulerer med vel gjennomført, og lykke til! Takk. Jeg er så...